Men jag har ju varit tillskure. Jag har varit tillskure till liksom lovsången eller musiken eller vad det är. Och det är sånt. Jag har varit tillskure till prekner, till vad som sker i andra människors liv. Jag har varit tillskure hela vägen. Och det är så viktigt nu i den tida vi lever i att vi må koble oss ordentligt på. Ikke bara ha kontakter som delvis i innemellom och som halvlades innemellom. Det är så som att telefonen min, ikke sant, hvis jeg ikke får lade den skikkelig, så putter jeg den opp i et eller annet sted, og så lader jeg 5 minutter her og 10 minutter der. Det funker ikke, vi må fullades, og det er sånn, jeg tenker, mange ganger er det så vanskelig å koble seg på, i sangen det er så vanskelig å koble seg på, men disse folka står ikke her for å underholde noen av oss. Jeg står ikke her for å, liksom, for å underholde deg og få deg til å le. Du har ikke kommet hit for å bli underholdt. Vi er kommet fordi det handler om den ene, levende, rene Gud. Det er han vi har kommet for å tilbe. Det er han vi har kommet for å sette spotlighten på. Det er kun han det handler om. Det handler ikke om oss. Hva med meg? Hva med meg? Hva med meg? Ja, hva med deg? Det handler om han, den ene, levende Gud. Og når han får lov å komme inn, så kommer det til å være sånn at alle dine behov, de dekkes i bare i flommen din. Men når du ber og tenker og lever etter hans vilje, så er du ikke så opptatt av dine egne ting, det er du opptatt av hans ting. Det som er på hans hjerte, det som han bryr seg om, det er det som gjør at vi lever og er levende, sant? Og nå skal ikke jeg, hvis du tenker, ja, men jeg kom jo hit fordi at jeg ville ha noe fra Gud. Ja, det er jo det han vil at du skal ville. Det er en bønn etter hans vilje. Det er at du skal ville ha mer av ham. Det er en bønn. Og du, og så kan, ja, jo da, jeg får sagt det, men jeg blir så, jeg kjenner så sånn behov for at Guds folk skal koble seg på, inkludert meg selv. Jeg kjenner så behov for, jeg kjenner på en måte faderens hjerte som banker og banker og banker og banker. Bare kom, bli med, vær inn, kom i mitt nærvær, koble deg på. Ikke sitte og tenk, nei, kjære venner, hvorfor har han håret sånn? Å nei, det slipset der liker jeg ikke, og nei, hun har jo skjørt, og nei, gud, for pene sko for det. Altså, vi holder på med alt mulig rart fordi vi er mennesker. Men Gud vil ha oss koblet på hele veien. Og det er noe med at noen ganger så må vi liksom bare si, kom igjen nå, kom igjen, ta tak, ta tak. Min sjel, lov Herren, og alt som i meg er, lov hans hellige navn, sa David. Han ga en ordre til kroppen sin, til syken sin, til alt sammen, og bare sa, hallo, alt det andre, det er ikke noe, har ingenting av interesse. Koble deg på min sjel, tankeliv, følelsesliv, alt det der som virrer rundt. Min sjel, lov Herren. Og så alt som i meg er. Og det er noe med det at vi kommer sammen sånn, så er det sånn som John nevnte på, i bønnen her på morgenen, og alle var bare sånn, ja, det er, vi har ikke reist mye for å studere stolene eller noe sånt, eller for å bli underholdt. Vi driver ikke med kosemøter, med strikkebøker og alt. Fint med de som gjør det, men ikke her, altså. Kan du strikke samtidig som er Guds nærvær? Ja, da er du ikke koblet på, sier jeg bare, altså. Unnskyld meg. Da, hiv det strikketøyet og koble deg på. Jeg har ingenting imot strikketøy, absolutt. Men i Guds nærvær så har vi ett eneste fokus, og det er rett opp i hans ansikt. Og det er det vi er samlet for. Og så kan du gå hjem, og så kan du ha strikkeklubb hvis du vil. Eller maleklubb, eller frimerker, eller hva du holder på med. Det er, men det er noe med det at vi må koble oss opp på. Fordi vi har et oppdrag, vi har en jobb å gjøre. Vi har faktisk, ikke bare det at vi skal, altså det er ikke sånn, alle skal ikke vinne hele verden. Men vi har faktisk familie. Vi har barn som kanskje ikke er med, som ikke går med Gud. Vi har naboer. Vi har kanskje kollegaer, altså vi har folk rundt oss som trenger at vi er den kirka på to bein som jeg snakket om i går. Om de ikke kan gå inn i et menighetslokale, så må de vite at, vet du hva, hos disse menneskene her så er døra åpen, hjertedøra er åpen. Og da, om ikke de kan komme til kirka, så kan kirka komme til dem.
Og det noe med det der å være levende, og da må du koble på. Kjære Jesus. Jeg får spørre i dag også, da. Har Gud forandret seg? Nei. Takk. Takk. Den 13. oktober dette året her, så kunne man lese en sånn sak på Facebook, for deg som følger med på det, om et innslag i NRK P1. Det er altså radio, for deg som følger litt med. Og dette programmet, det kalles Mellom himmel og jord, tror jeg. Og det var da ifra noe som de kalte søndagsskolen, hvor det var noen barn som hadde fått i oppdrag og da spille forskjellige personer fra Bibelen, bibelske personer. Og de hadde hatt en dame der som hadde da instruert og regissert og ordnet. Og i dette intervjuet, når du går inn på det, så kommer det opp en nydelig jente. 11 år gammel. Flott jente. Som sier det at... jeg skrev det opp sånn at... nå skal vi se. Jeg har det vel et eller annet sted, har jeg ikke det? Jo. Hun sier... hun 11 år gammel. Så sier hun... Gud veldig, veldig slem. 11 år. Veldig, veldig slem, sier hun. Og så lurer du på hvorfor det, liksom. Hvorfor sier du det? Han dreper jo hele menneskeheten flere ganger. Altså, dette er hennes resonemang etter å ha blitt opplært i Bibelen. Etter å ha vært i såkalt kristen setting, da søndagsskolen, de har hatt en regissør. Jeg er ikke sikker på, hun kan jo ikke ha vært troende, kan jo ikke ha kjent Jesus, den dama, i det hele tatt. Men i hvert fall, så gjennom dette her, dette skuespillet, og sånn, det var Trøndelag Teater som hadde det, så uttaler altså denne 11-åringen, Gud veldig, veldig slem. Det hadde hun lært igjennom å lese Bibelen og sånne ting. Og så sies det også i dette programmet, sier, man tror at Gud kjempesnill og skal fikse alt. Men det jo ikke sånn, sier disse barna. Så en gutt som der, han sier at Gud en veldig, veldig streng kar. Og så spør du da, ja, tror du at Gud finnes? Og så svarer denne jenta, hun sier at, ja, jeg håper at han finnes. Men, hvis han finnes, da må jeg bli mye snillere. For hvis jeg sånn som jeg nå, da, så tenker jeg at han kommer sikkert til å drepe meg. Altså, det er ganske alvorlig, det er ganske skremmende. For da jeg ganske redd Gud kommer til å drepe meg. Og da tenker jeg veldig på dette her med at... det å vokse opp med et feil gudsbilde. Det å ikke forstå hvem han er. Og tenk deg, altså som 11-åring så er ditt gudsbilde plutselig blitt til det at Gud slem. Han dreper, han utrydder, og hvis ikke du snill, så tar han liv av deg. Altså, det er jo fryktelig at det går an i dagens samfunn, ved et opplyst samfunn, at folk enda ikke forstår at Gud god. At folk enda ikke formidler at Gud god. Og at folk har et så feil gudsbilde, at de, at de,
at de tar det med seg og lærer de som kommer etter et feil gudsbilde. Og jeg tenker det at jeg selv jo et resultat av det på mange måter. For at jeg hadde en barnetro, sant? Jeg hadde en barnetro, og Gud, og engler, og Jesus, og alt dette her, og englene passer på deg, og jeg hadde jo en veldig sånn vakker barnetro. Jeg må si det. Uskyldig og rein. Den var der. Men så var det sånn at ting skjedde. Og jeg møtte mennesker som ikke kjente den levende og sanne og kjærlige Gud. Som formidlet på sin væremåte, så formidlet de noe i meg, som tok ifra meg min barnetro. Barnetroen på at Gud god. Den her Jesus elsker alle barna, ikke sant? At disse tingene. Altså, det ble tatt ifra meg, på grunn av at mennesker ikke kjente ham. Og det som var da, ikke sant? Jeg vokste jo opp, og etter hvert så tenkte jeg, ja, de har vel rett, han kommer aldri til å komme og hjelpe meg, han. Han kommer ikke til å gjøre det. Uansett hva jeg går igjennom, så jeg kan i hvert fall ikke stole på Gud. Jeg kan i hvert fall, det ikke noe vits å snakke med han. Og jeg har jo en bakgrunn som liksom, det skjedde mye forferdelige greier. Og igjen så tenkte jeg, Gud, hvor du? Og jeg snakket med folk også. Og det var liksom, de hadde ikke noe, de kunne ikke gi meg og presentere for meg et sant bilde av hvem Gud Og jeg husker, jeg tror jeg var 14 år gammel, og da var det rundt liksom konfirmasjonstida og sånt nå. Og jeg begynte å spørre en del kristne mennesker rundt meg. Vi hadde kristne mennesker i familien. Og jeg begynte å spørre dem, ja, men hva med han Jesus? Vi hadde et håp. Så som denne jenta, jeg visste han finnes. Jeg hadde et håp i meg som der, og jeg begynte å spørre, ja, hva med Jesus? Jeg var nysgjerrig. Jeg var veldig nysgjerrig på det, at ja, ok, da, Gud, det, ja. Men Jesus, da, han må jo være snill. Det må jo være noe, fordi at jeg kjente det var noe inni meg som dro. Og de jeg møtte var jo bare sånn der, ja, det var fint det, jenta mi, du kom hjem på søndagen, liksom. Den her, de tok meg ikke på alvor når jeg begynte å leite etter å bli kjent med Jesus. Og jeg tenker at, og da tenkte jeg, ja vel, da ikke han så viktig, da. Han vel ikke så viktig, da. Altså, det ikke viktig for dere å fortelle meg om han, så da han vel ikke viktig, da. Kan jeg bare gå ut i livet og gjøre akkurat hva jeg, liksom, for Gud bryr seg ikke allikevel. Altså, det var noe i meg som håpet at han skulle være der. Men det var det at noen, de hadde ikke mot nok til å fortelle en 14-åring at, vet du hva? Gud så god. Han elsker deg. Han ga sin sønn for deg. Han ga hele livet for deg, for at du skulle få lov til å leve med ham. Altså, det var ingen som, og dette her var mennesker som var blitt frelst gjennom ville vekkelsesmøter i husmøter rundt omkring i området. Folk dit, altså flere av dem, de talte i tunger, og jeg er sikker på, de hadde rullet både til høyre og til venstre, og det var sikkert både dette til høyre og til venstre, men det var noe med dette her, med at de hadde liksom bare den oppfattelsen, de hadde ikke grunntanken, de hadde ikke gått dypt nok ned til å lære Gud å kjenne, så som Paulus snakker om å kjenne han, ikke sant? Og kraften av hans oppstandelse, det er ikke noe med denne overfladiske greia, men det er noe med å kjenne han. Hvem han? Hvordan han? Hvordan tenker han? Hva slags humør han i? Jeg skal fortelle deg en hemmelighet. Det kan en du vet, da. Det kan en noen har fortalt til deg. Men det var for, vet du, Gud, hva slags humør han i? Han alltid i godt humør, han. Gud har ingen skiftende skygge. Han forandrer seg ikke. Ikke sant? Du enig i det? Gud ikke i dårlig humør. Når han ser på deg, så sier han, åh, for et perfekt skapeverk. Når han ser på deg, så tenker han på da han formet og dannet deg i mors liv. Med sine fingre, står det i Bibelen. Så står det, han formet og dannet deg og vevde deg inne i mors liv. Inne i mamma.
dagen, og han hadde drømmer, han hadde tanker. Han tenkte, å, se her, nå skal jeg lage en kvinne. Oi, ja, og tenkte, blå, brune øyne, det har jeg bestemt fra. Å, det var nydelig, ja. Ikke sant? Å, håret, det skal være sånn. Og tenk om han drømte, for han en god far. Han din skaper. Han en god far. Han, det står jo at, det, at det, alt, alle tanker han har om deg, det skrevet opp. Fra før du ble født. Far hadde drømmer for deg hele veien, og han drømmer fortsatt for deg. Og han så glad i deg, at han ønsker å vise deg hva han har tenkt for deg. Hvordan han har tenkt at ditt liv skal være. Og han etterjager deg med sin kjærlighet igjen og igjen og igjen og igjen. Gud god. Ja, men han svarte meg ikke på det, han svarte meg ikke på det. Hvorfor, hvorfor liksom, du kan ikke si Gud god, han kom jo ikke da. Han gjorde ikke det. Men vet du, hva som skjer i ditt liv endrer ikke på hvordan han er. Han den han er. Han Gud. Han god. Han har ikke forandret seg. Ikke på det heller. Og det handler om dette her med å ha dette her riktige gudsbildet. For det gudsbildet som du bærer, det det du viser til en verden som der ute. De leser Bibelen gjennom deg. Jeg sånn under ombygging. Konstant. Konstant, ja. Det regner jeg med du også, så du vet akkurat hva jeg snakker om. Men det noe med det at altså, jeg har jo da vært frelst i 19 år, og kan si, noen sier, åh, det lenge, andre sier, nei, det der var jo ikke lenge. Men det jo samme, det hvor lenge det altså, for, jeg har møtt folk som har vært frelst i 50 år, ja, som ikke som småbarn fortsatt. Det som ikke, ja, vi skal ikke gå dit, for da. Men det handler om fordi at du må ta ansvar for egen vekst, du må ta ansvar for eget liv, ta ansvar for eget gudsliv, sant? Men det handler om at enda fortsatt, så plutselig så dukker noe av gamle Solfrid opp. Og den gamle Solfrid, hun kan være rimelig krass. Nå ikke li av meg, sier jeg. Jeg kan være rimelig krass. Kan si innimellom så det, åh, du er Solfrid, og du så søt og så snill. Er du alltid snill? Nei, jeg ikke det. Jeg ikke det. Absolutt ikke. Og det hender at denne tunga løper løpsk noen ganger. Og det hender det smeller så det synger etter. Og det ikke pent. Hvis jeg har smelt til deg, så tilgi meg på forhånd og etterhånd. Og bare leve i tilgivelse, vær så snill. Fordi at jeg trenger mye nåde. Dette snakketøyet, det flyr alle veier. Men jeg jobber med saken. Jeg jobber med saken. Men innimellom så kjenner jeg at kanskje når du går med Gud, så kjenner du at nå har jeg ikke vært snill. Altså, ikke sånn snill pike, men altså, nå kjenner jeg, nå var du for rapp, altså. Og så går du der og mumler og tenker, ja, men jeg hadde jo rett til det også, egentlig, da. Så egentlig så synes jeg hadde rett, da. Men, så jeg burde jo egentlig, ja, det greit at jeg sa ifra, men så det noe med måten, da. Og så det liksom, nå for tiden, så kjenner jeg at Gud jobber med meg på det der området der. Så det sånn der innimellom, jeg har så saftig kommentar på tunga, Og jeg tenker, og der kunne jeg sagt noe, og der kunne jeg sagt noe, og der kunne jeg sagt noe. Og så hører jeg den hellige han si, Solfrid, vær snill. Jeg vil ikke. Jo, Solfrid, vær snill. Vær snill. Og så tenker jeg, ja, men jeg har jo rett til å uttale meg, jeg har rett til å ha noen feil jeg også. Ja, men så viskes det igjen. Solfrid, vær snill. Og så svelger du den ene kamelen etter den andre og tenker, ok. Men det noe med det at jern slipper jern. Og det noe med det at vi lar oss slippe underveis, og vi hele tiden underveis. Og det noe med det at jeg har lyst til å ligne på Gud. Jeg har lyst til å ligne på pappa. Jeg har lyst til å ligne på han som laget meg. Jeg har lyst til å ligne på han som har sagt at han har skapt meg og deg i sitt bilde.
Og da må man legge seg litt under kniven og høre når den hellige han sier Solfrid, vær snill. Jeg har ikke lyst. Ja! Men jo, vi må hele tiden la Gud jobbe med oss sånn at vi ligner mer og mer på han, for han snill. Han rettferdig. Han kan være rimelig røft noen ganger. Det ikke noe sånn søtsuppekjærlighet, liksom, og dikke og fri barneoppdragelse her i gården, altså. Det kan du bare glemme. Det ikke bibelsk i det hele tatt med sånn fri barneoppdragelse. Men Guds kjærlighet, den driver oss, den tvinger oss, den fører oss, og den fører oss rett opp i ansiktet hans. Guds godhet sånn der enorme armer som bare drar deg inn i hans nærvær, for det det eneste han vil. Men for at mennesker skal få se hvem han er, så denne jenta på 11 år skal få bli kjent med den levende Gud, så må du og jeg la Gud forme oss sånn at vi bærere av hans ansikt, og bærere av hans vesen, og bærere til sånn, ja, vi i kjerka, og så bare, åh, halleluja! Og så kommer vi ut på parkeringsplassen. Ikke sant? Det noe. Du kan ikke bare være hellig på møte. Du har med, sånn som jeg snakket med i går, du har med deg hele Guds nærvære ut i en døende verden. Du må ha med deg hele bildet av Gud ut i en døende verden. Og det sånn, ja, innimellom så sprekker du så det synger etter. Og du gjør alt feil. Og du har kanskje vært på et herlig møte, og Gud har møtt deg, så du nesten ikke visste opp og ned på hver eneste hjernecelle. Og du har vært helt i tåka, og da kan du være helt sikker på at på mandag eller tirsdag så treffer du på akkurat den personen som irriterer deg så galt. Eller et eller annet. Og så kjenner du bare, og så plutselig eksploderer du. Ja, kanskje ikke du da, for du heldig, men jeg gjør det. Du, og så eksploderer du, og så... Nei, nå har jeg ødelagt alt fra hele helgen. Alt er ødelagt nå. Alt er ødelagt, så jeg får det ikke til allikevel. Men du skjønner det at Gud er fortsatt i godt humør. Gud er fortsatt god. Gud er fortsatt der, varm og nådig. Og den hendelsen der, den gjør at du kryper enda tettere inn til han og sier, Gud, hjelp! Kanskje du kan be om noe annet, det bare sånn, hjelp! Jeg får ikke til dette å være en god kristen. Jeg klarer ikke å være sånn flink. Jeg sprekker hele tiden. Men hjelp! Den fineste bønnen du kan be. Fra hjertet. Det bare å løfte opp hendene og bare si, hjelp! Vi underveis, men det noe med det at vi kan ikke hele tiden si, ja, vi jo bare mennesker. Men vi ikke bare mennesker. Vi ikke det. Vi ment å ligne på den levende Gud så langt som det mulig. Slik som han sånn også vi i denne verden. Så. Og det står faktisk, tro det eller ei, altså dette her kanskje veldig sjokkerende hvis ikke du har lest det, men det står faktisk at vi har Kristi sinn. Hæ? Hva sa du? Ja. Men faktisk så har vi, for vi har alt i ham. Vi har alt med ham. Vi har absolutt alt vi trenger i Kristus Jesus. Og når du har tatt imot han som frelser, så er du plassert i Kristus. Og da du skjult i Kristus, i Gud. Ja, men jeg føler det ikke sånn. Ja, det hjelper ikke, for det det som står her. Ja. I boka. Det det som sannheten. Og når du går, uansett hvor du går, så gjør hans øye hviler på deg. Ja. Men samtidig så han på innsida, så hans øye hviler også på de rundt deg gjennom dine øyne. Og det noe med det. Jesus, la meg få se med dine øyne. La meg få lov til å være dine hender, dine føtter, og vise hvem du egentlig er. Men hvis du personlig ikke kjenner ham, hvis du har et feil gudsbilde, så vil du presentere, da vil du gjøre disipler av flere mennesker som også har et feil gudsbilde, som igjen har et feil gudsbilde, som igjen vil komme til en ny igjen som har et feil gudsbilde, og til slutt så blir dette her, det blir så mange mennesker som bare har et feil gudsbilde.
Og hvordan kan du da komme fram til Gud med frimodighet hvis du tror at han slem? Hvis du tror at han ute etter å ta deg? Hvis du tror at han ute etter å spenne bein på deg? Hvis du tror at han en streng dommer som står der og bare vent, du skal ta deg? Altså, det noen som har et sånt gudsbilde. Jeg hadde det, jeg trodde det var sånn. Jeg hadde jo noen naboer som det var liksom alltid, det var alltid mørkt der. I nabolaget hos oss, vi hadde masse sånne folk rundt, vet du, som var sånn der, å, nei, men så koselig, å, sol, du jo syk, og så sendte de godteri over gjerdet, ikke sant, og inn til meg og sånn. Og så hadde vi sånne folk rundt hele, og det har, vet ikke om de var kristne på noe som helst vis. Og uansett, når vi kom valsene, så jeg var sånn som alltid vasset alene, da. Jeg hadde jo mine egne særheter, tydeligvis, da. Men jeg vasset noe mye alene. Og i hvert fall, jeg var sånn, Solfri, kom inn her, og så sitt ved kjøkkenbordet, prat. Og det var et åpent samfunn hele, liksom, det var sånn levende at jeg følte egentlig at nabolaget var veldig glad i meg. Men så var det dette nabohuset da. Og det var dette nabohuset. Der var det altså, det var kjempeplen, og når du liten så føles det som en sånn hav, at du skal klare å komme deg bort dit. Og det bodde en gutt som cirka rundt min alder bodde der, så det var jo egentlig lekekamerater, men han fikk aldri lov å leke med noen av oss. Kunne ikke det, skjønner du? Nei. Fordi vi var jo sånne verdslige mennesker. Og det var liksom så langt, og det var et svært gjære, og det var ikke kom seg ikke over det heller. Og når man liksom på en måte så noen der ute, så vet man, akkurat som persiennene alltid var nede. Akkurat som det var sånn, liksom, jeg var så vant med alle de andre, men disse menneskene som bodde der, det var jo måtte, vi måtte være forsiktige, for de var jo kristne. Ja. Og jeg husker, vet du, venninna mi, hun bodde da i et hus litt sånn på øversiden av oss. Og tvers over gata så var jo da innkjørsla til disse andre. Og du vet du, som barn, vet du, så går du jo der, og jeg måtte jo bare bortom den hekken og dra litt inn. Jeg måtte liksom bare litt grann, men jeg tenkte, jeg håper ingen ser meg, for at jeg visste da kom det et rasende furie ut. Da kom jeg antageligvis å høre en sånn stemme, for vi hørte det, skjønner du, hvis vi gjorde noe gærent, så hørte vi en stemme som brøla ut av dette her huset. Liksom bare, hva er det gjør for noe? Sånn ordentlig, sånn, og vi var jo kjemperedde, men jeg måtte liksom bare bort og dra litt fra hekken, bare fordi at jeg tenkte, Så tenkte jeg, men jeg var litt redd da. Og så husker jeg vi måtte stå på, så, jeg vet ikke hvorfor vi gjorde det, jeg vet ikke om dere noensinne har gjort det, men vi hadde en sånn merkelig greie når jeg var barn da, at vet, vi rørte jo aldri ringeklokka. Så du kunne ringeklokka, det var jo, sånt gjør man ikke. Men altså, da sto vi altså på utsida til hverandre, og så ropte vi. Og det var, jeg skjønner ikke hvorfor vi gjorde det, men det var sånn vi gjorde. Og i hvert fall, jeg sto da på utsida der sånn, og så skulle jeg skulle ha tak i Heidi, som hun heter. Jeg skulle ha tak i Heidi. Og da hadde jeg det huset der i ryggen. Og jeg synes det var nesten skummelt alltid jeg skulle stå på trappa til Heidi og skulle ha tak i Heidi med det huset der i ryggen. Vet du, jeg hadde feil gudsbilde. Det var jo noe med det her. Disse menneskene representerte noe som... Og det, vet du, det verste var at de som var på innsida, de var egentlig utrolig snille, nydelige mennesker, skjønner du? Egentlig! De var det, skjønner du, for jeg traff dem jo senere når jeg ble frelst. Å, kjære min tid for noen herlige mennesker. Men ikke da. Men de representerte noe strengt og noe sinne som for meg. Og jeg husker jeg sto på utsiden der, så hadde jeg en sånn ropemåte. Og det synes jeg tenker, det ingen som gjør det lenger. Men jeg husker, jeg kunne ikke, hun het Heidi, ikke sant? Jeg kunne ikke bare si, Heidi! Det var ikke det. Hun måtte ha en sånn måte, skjønner du, sånn. Så var det sånn, Heidi! Altså, den der, sant? Ikke sant? Man måtte ha en sånn spesiell måte å rope på. Sånn at, jeg vet ikke hvorfor det var sånn, men som jeg sier, men det var sånn, måtte, Heidi! Det var sånn. Og jeg tenkte, gud, nå hører de meg. Nå hører de meg der borte, og tenk om de kommer ut. Jeg var jo kjemperedd, men jeg ville jo ha tak i Heidi. Men jeg tørte ikke å ringe på for alt i verden, for det var jo sånt gjorde man jo bare ikke. Jeg vet ikke om vi trodde det var noe gærent med en ringklokke at vi forstyrret noen. Vi skulle stå ute på utsida, skulle vi rope på den vi skulle ha tak i. Og jeg var jo vettaskremt for at de skulle høre meg. Og det hendte jeg sto der liksom sånn, vet du, du føler deg jo, liksom, tenk på noe, så føler jeg, må jeg ha vært fryktelig liten, men jeg var jo ikke det. Og hele tiden med det at jeg følte at det, liksom, jeg forstyrret noen. Man må ikke forstyrre folk.
Og den her opplevelsen konstant av dette her med denne, disse menneskene som da liksom, åh, de var kristne. Så jeg hadde, på grunn av mine naboer, så hadde jeg et sånt gudsbilde, at liksom, skulle jeg bli kristen, så måtte jeg bli sånn. Og det passet jo ikke meg, for jeg var jo armer og bein, ikke sant? Jeg var jo nysgjerrig, jeg skulle jo alle veier, jeg hadde jo liksom, før liksom alt raset sammen, så var jo hele verden for mine føtter, jeg følte jo at jeg kunne alt og visste alt, og at jeg var, altså alt var mulig, alt liksom. Jeg tenkte, jeg kan jo ikke være innestengt i et hus på det viset der. Så jeg fikk jo et feil gudsbilde. Jeg husker de var så sinne, jeg husker liksom etter hvert som ting skjedde, etter hvert som det begynte å bli ganske turbulent hjemme hos meg, ting skjedde etter hvert som var, så det ble ganske høylytt, det var ganske mye både alkohol og masse forskjellige ting og tang, og dette her, det var jo selvfølgelig, så hørte jo de det over hekken. Og jeg kan huske at jeg sto noen ganger når det var så ille at jeg kjente at jeg orker ikke å være i huset, så husker jeg sto, jeg kan huske følelsen jeg sto og holdt fast i gjerdet. Og jeg hadde huset mitt bak meg, og jeg hørte hvordan det hylet og skrek. Og jeg sto holdt fast i gjæret, og kikket imot det huset. Stengt. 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 De visste at vi var der. De visste at vi barna var der, de visste det. Og likevel så opplevde jeg at det var stengt. Og jeg mener ikke det for å kaste steiner på dem. Jeg gjør ikke det, absolutt ikke. Men for meg som barn, så opplevde jeg, Gud er jo slem. Fordi jeg så kristne mennesker som jeg opplevde var slemme. Det var min oppfattelse, de mente aldri å være det. For de levde sitt liv og gjorde det beste de kunne. De hadde jo noen naboer som var helt ville, så det er jo klart man må jo prøve å beskytte sine. Men allikevel så er det noe med dette her med at det gudsbildet som ble lagt ned der, gjorde at jeg opplevde at jeg ønsket ikke å være sammen med de troende. Og så hadde jeg en farmor som dro meg med på møter etter hvert, og det var jo utrolig interessant opplevelse. Det var jo pinsegjeng, og det var interessant. Da var jeg faktisk, jeg tror jeg var 12-13 eller noe sånt nå. Jeg hadde begynt å lure litt på disse tingene. Og så skulle jeg da være snill da med farmora mi, og så skulle jeg følge opp på møte. Da var det masa som jeg skulle følge opp på møte. Jeg husker jeg kom inn der, og det var liksom, jeg vet ikke, altså den gangen så var det da, alle hadde jo da, damene hadde jo hatt da, ikke sant, og mennene hadde jo da dress og alt det der, og det var ikke noe gært med det, og jeg synes det skremte ikke meg. Men de hadde en sånn litt sånn, jeg så liksom bare sånn nakkefellesskap. Jeg kan ikke huske jeg så et ansikt, ja. Jeg var sikkert noen ansikter, men jeg så ikke et ansikt, ja. Det var liksom å komme inn og sette seg ned. Sitt ned. Og så må du oppføre deg ordentlig nå da, Solfrid. Ja da, skal du ordentlig, ja. Og da satt han mor, ikke sånn, streng, og sånn, ikke sant. Og så begynte jeg å høre liksom rundt, ikke sant, så hørte jeg. Og jeg satt og tenkte, hva gjør de? Hva er dette for noe? Jeg kikket den antageligvis på farmor, liksom bare, hva er det? Hysj, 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 ja, ok, ja. Og jeg hørte bare, rundt, og så bare nakker, og liksom, og sånt, og disse menneskene, de var jo ivrige, og sånt, og, men for meg, så var det sånn at, jeg fikk jo et helt feil bilde av menighet også. Antageligvis når jeg gikk, så var det vel den festen, regner jeg med. Jeg husker faren min fortalte at han hadde blitt dratt med på et sånt møte en gang. Og det fortalte han hadde vært med på et sånt møte en gang, og det var tydeligvis et møte jeg ikke var på. Og vet du, han hadde jo fått helt, han hadde jo tenkt i, altså ja, det var, altså der hadde hattene flytt alle veier. Og det var en, og pappa var passe imponert. Det var ikke til noe anstøtt, men allikevel så var det noe med det at så jeg liksom, bare for liksom, ikke ta den runden der sånn, men jeg vet at det, kan du si, pappa fikk et helt annet bilde enn jeg fikk. Men det er dette her med at vi er det ansiktet som viser
hvem Gud Og det handler ikke om gjerninger. Det handler om hjertet. Det handler om hjertet. Det at du faktisk stopper opp, ikke kun for en tigger, men kanskje til og med for en akademiker, og spør, hvordan går det med deg? Hvordan har du det egentlig? Det mange ganger det som jeg har opplevd det nå i ettertid, at jeg bare stopper opp, uansett hva slags mennesker det så jeg bare stopper opp. Og så bare, du skal jo ikke ta på folk, men jeg kan jo ikke reglene, eller jeg bryr meg ikke noe om dem da. Så jeg tar på dem her, ikke sant? Så du, hvordan går det med deg egentlig? Av ufreste mennesker det sånn, hvordan har du det? Går det bra med deg? Og så stopper det liksom, ja, vil du vite, vil du virkelig vite hvordan jeg har det? Og da mange ganger så ser du det at det, bare det å bli sett, det at noen bryr seg, jeg trenger ikke å preke, trenger ikke å ha alle traktater i baklomma og kunne alle bibelvers, det bare å være et medmenneske, og være Jesus der midt iblant andre mennesker. Jeg tror Jesus ville gått bort og sagt, hvordan går det med det? Er det noe jeg kan hjelpe deg med? Og det der med at vi faktisk hans ansikt, og hans hender, og der, ikke bare så opptatt av oss selv. Sant? Ja, vi må være sammen med Gud. Søk først Guds rike. Vi må være sammen med Gud. Og jo mer du sammen med ham, jo mer ligner du på. Derfor vil Gud ha oss i sitt nærvær. Derfor vil han ha deg, sånn at du kan prege deg så mye som overhovedet mulig. Så sier, kom til meg, alle som strever deg tungt å bære. Jeg kom til meg, jeg ikke bare liksom, greit, og så bare lemper vi ned ved korset, og så løper vi ut igjen. Nei, han sier, kom til meg. Meg. Til mitt ansikt, mitt vesen, den jeg er, som den levende Gud. Kom til meg med det. Snakk med meg. Se på meg. Kjenn meg. Lær deg å kjenne hvordan jeg tenker, hvordan jeg føler, hvordan jeg ville gjort det her. La meg få lov å komme med visdom inn i livet, med løsninger. La meg få lov til å ta den byrden av deg. Men kom til meg. Kom inn i mitt nærvær. Det jo det vi laget for. Å være sammen med Gud. Du vet at når du kommer til himmelen, kommer du ikke få lov til å gjøre noen ting. Alle de gjerningene som du har øvd deg på nå, da har vi gått på disippeltreningskurs, og vi skal be på den måten, og alt det her, så skal du, liksom, om man skal kan du bare falle bakover, og ikke framover, eller bare motsatt, og så har du alle disse teknikkene, har vi lært det, og vi har lært det, og det har vært på det, og liksom, vi har lært oss alt det. Alt det her er bare skrot når du kommer til himmelen. Bare skrot alt sammen. Gud er ikke interessert i det i det hele tatt. Alle våre teknikker og alle våre metoder og alt vi kan og alt hvor flinke vi alle våre gjerninger. Han er ikke interessert i det i det hele tatt. Han er interessert i hjertet ditt. Motivet ditt for at du gjør det du gjør, sant? Hvorfor gjør du det du gjør? Fordi at Gud er god. Det står et annet sted. Gud er kjærlighet. Og hvis Gud er kjærlighet, så betyr det at hvis du skal ligne på ham, stakkars verden. Når det bare kommer sånne kjærlighetsfakler ut, som brenner av hans kjærlighet, som lyser av hans kraft og hans ild, og at du rett og slett bare omfavner menneskene uansett hvordan de er. Jesus, han bøyde seg ned og tok på spedalske. Han bøyde seg ned på alle som var uregne, forskjellige ting. Han bare tok i dem. Han brydde seg ikke noe om det. Han var uansett, han ga muligheter til absolutt alt og alle. Han kom ikke og sa, nei, du, nå må du bare hjem, og så må du få rødda litt opp, og så få litt ordentlig klær, og så må du bare få ordna med ting og tang. Nei! Han bare sa, kom til meg. Kom til meg. Og alle de som kom til ham, ikke til disiplene. Alle de som kom til Jesus opplevde Guds godhet som bare slo inn i livet og forandret.
Det er noe som kalles for en fars velsignelse. Og jeg tror alle barn lengter etter en fars velsignelse. Jeg tror denne jenta på 11 som sa «Hvis han finnes». Hun hadde nok noe i seg som var sånn at «Ja, men jeg er jo slem og alt dette her, så jeg, Gud kommer sikkert til å drepe meg». Men det var et håp, ja. Et håp. Hvis han finnes. Og hvis jeg skjerper meg. Hvis jeg er litt snillere, hvis jeg er litt... Så kan det hende han ikke dreper meg likevel. Ikke sant? Og det er noe med dette her. Og derfor så går vi over i det at vi begynner å kaste oss over at vi skal gjøre ting for Gud, for at han skal være glad i oss. Det er å gå fra grøft til grøft, vet du. Du kan ikke gjøre noe fordi at Guds kjærlighet, den er utøst lenge før du rakk å bli født. Det står derfor så høyt at Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne. Ikke sant? For at hver den som tror på han ikke skal gå fortapt, og så videre. Han elsket verden, ikke de frelste, ikke kjerka. Han elsket verden før de rakk å gjøre noe riktig. Røveren på korset, ikke sant? Du hadde to røvere på korset. Han ene, han skjønte jo ikke hvorfor han hadde noe der å gjøre. Han hadde jo, bare, han hadde jo ingenting som gjorde at han forsto hvilket nærvær han var i. Du kan faktisk henge i Guds nærvær uten å bli berørt. Du kan faktisk være i hans nærvær uten å bli berørt i det hele tatt. Mens den andre, han forsto at her er vi på hellig grunn. Her er det en som er ren, en som er uskyldig. Han var villig til å løfte blikket og se og henvende seg til Jesus. Og så står jo det, ikke sant? Det står han sier at Jesus, husk på meg når du kommer i ditt rike. Og så sier Jesus, det er litt forskjellige oversettelser da, men det står jo sannelig, sannelig, i dag skal du være med meg til paradis. Og det er en teolog, han fortalte ganske grundig det, han sa det at det ordet som står der sånn, er ikke ordet paradis. Bare for deg som liker litt teologisk gullkorn. Det ordet som opprinnelig står der, at i sannelig, sannelig, i dag, skal du bli med meg til hagen. Hvilken hage? Ikke den hagen. Det er noen her som heter Hagen til etternavn. Oversettelsen på alle steder der hvor det står paradis, er det samme ordet som brukes om hagen, den opprinnelige, der Adam og Eva ble skapt. Sannelig, i dag skal du, det er frelse. Sannelig, i dag, når du tar imot frelsen, i dag skal du bli med meg tilbake til den opprinnelige grunntegningen. Du skal bli med meg tilbake til det som var før syndefallet, der det ikke var noe synd, der det ikke var noe sykdom, der det ikke var noe som er sannelig, sannelig, i dag skal du være med meg. Ikke til paradis. Det høres så, nei, han tar deg med til hagen. Han tar deg med til opprinnelsen. Han tar deg med til det som var grunntegningen. Han tar deg med. Så vi bare døper om disse hagenfolka til paradis i stedet sammen. Heretter kan de hete det. Men hva hadde denne røveren Rikke gjort riktig? Nei, han hadde ikke Rikke noe som han hadde ikke Rikke å gå hjem og rydde opp i rotet hjemme. Han hadde ikke Rikke. Det kan godt mulig at han hadde all verdens, altså. Han sa, vi har fortjent å henge her. Så han var ikke noe engel akkurat. Vi har fortjent denne straffen, sa han. Han pratet til den andre da. Vi har faktisk fortjent det her. Så han var ingen engel. Han burde jo ha bekjent, han burde jo tatt for seg, vet du, vent litt nå. Ok, Jesus, nå skal vi se. Ok, skal vi se, hvor begynner vi nå? Ja, kan du liksom, ja, herre, jeg bekjenner at jeg har gjort det, og det, og det, og det, og det, og tilgi meg for det, og det, og det. Altså, det var ikke noen frelsesbønn, det var ikke noe som helst, det var bare et rop ifra hjertet til den levende Gud.
Han så vem han hade. Han så Guds ansikt. Han så en Gud som var villig till att dö på ett kors. Han så en Gud som utviste den största kärleken av alla, det att faktiskt gå ge sitt liv för någon andra. Han så det och han trodde det och han tog det emot. Och genom det så var han god nok. Genom det så är du god nok. Gärningar är bara en frukt. Fordi du älskar han så älskar du att fortälla om han. Fordi du älskar han och fordi du känner han så önskar du att hans stämpel ska vara på allt du möter. Fordi Gud är god, fordi jag älskar han och han bor i mig, så önskar jag att alla människor jag tar i ska få lov att känna han. Ikke sant? När jag ber för sjuka så är det nog med det att jag har lust till att bara ta liksom det här stämplet av Gud. Den där så som du har på kuna med sånt sån stämpel bara brännmärke människor med Guds stämpel och bara låta dem få en beröring av Gud så de alltid vill bära det stämplet. Så att de vill bära stämplet som heter frihet. Amen. Yes. Brännmärka Herren själv. När jag lägger mina händer på ett människa som är plaga, så vill inte jag att det ska vara så att åh nej men så här ja vad sån jag nu. Nej, jag vill det ska vara att jag förmedlar han. Ja. Det är han. Det är han jag vill du ska möta. Det är han jag vill du ska ha. Åh så fin bön Solfrid hade och den åh den blev så god för mig. Det är inte bönna mig som gör något som helst. Det är han. Det är Jesus. Och jag tänker Guds godhet driver oss till att förmedla och beröra ting in i människors liv så att det, han blir stor. Mm. Tänk om någon kunde visa mig den gången vem han egentligen är. Gott möjligt de önskade. Gott möjligt de satt på bönemöter och bad om det också. Men det hjälper inte, du måste ju gå ut och göra det. Du måste gå ut och leva det. Det är ju du när du får en beröring av Gud så han är ju inte det för att du ska tänka, åh, när man så checkar när man skriver boken med jag talar i tunger. Mhm. Brann, ja, fint, ja. Och så har jag bett för en sjuk, check, flott, ja. Mhm. Vad mer kan vi finna på? Ska vi se, väck upp döde, ja. Mhm. Okej, okay, vad mer har vi här då? Ja, ska vi se, kalla ner ill, ja. Mhm. Okej, okay, Jesus kan jag checka. Alltså det är ju inte sån vi lever. Det är ju inte det vi, det är ju inte det det handlar om. Det handlar om att Gud ska få lov till och vad det vad heter det på norsk då? Kära vänner. Jag ska bara få lov liksom bara helt sån extravagant bara visa hur stor han är och hur kärlig och god han är genom oss. Det är ju det det handlar om. Ikke det, åh, nei, nå har jeg den nådegaven, så har jeg den nådegaven, så har jeg den, så har jeg den. At det liksom litt sånn, se på meg, se på meg, se på meg. Nei, se på ham. Ja. Og se hvor god han er. Både Bjørn og jeg, vi opplever stadig, eller nå de, og kanskje dere også, men jeg må bare ta det som vi opplever stadig, at Gud med sin godhet berører mennesker til helbredelse. Og jeg tenker, det er altså, veldig mange som vi ber for. De tenker, nei, vet du hva, at jeg fortjener ikke det. For vet du hva, at jeg har jo ikke, at Gud, han, vet du, jeg må omvende meg først, og så må jeg gjøre det først. Og ja, jeg vet ikke helt om han vil berøre meg i dag, men jeg tror kanskje det at det skjer da. Og så har de en hel masse sånne ting, hvor de liksom har en del sånne tanker om hvordan Gud tenker om deres helbredelse. Men så Jesus han sa när det kom alltså om du vill kan du göra mig ren, så jag vill. Var inte någon svår utläggning där, jag vill bli ren. Gud är på giversidan hela vägen. Ja. Att vi driver har såna teologier om att ja, nej men jag har inte förtjänat och uffa mig och nej men det är kanske inte min dag och jag är inte utvald idag, jag är inte bland de heliga utvalda och sånting. Ja, men hvis Gud är god då. Är han god? Ja. Vad innebär det
at Gud god. Og det jo egentlig ikke et spørsmål om hvis Gud god. Det jo ikke et spørsmål hvis. Han god. Og han strekker sine hender ut gjennom oss og berører mennesker. Og jeg tenker at ja, det hender at det ikke skjer noen ting. Og ja, jeg forstår ikke halvparten av det. Men jeg vet at Gud god. Og det en sånn alvorspreken. Jeg håper vi kan ha litt moro i kveld i stedet. Men jeg mener at liksom ikke bare sitte her og tenke, ja, Solfrid prekte, hva prekte om? Ja, jo, prekte om Gud god, ja. Mm. Og så snakke om en 11-åring. Mm, ja, ok, da var det. Men la det synke inn i det. Hva er konsekvensen av et gudsbilde, hvor du forstår at Gud god, og at du faktisk har fars velsignelse? Himmelens velsignelse. Du har Guds velsignelse over livet ditt. Du har en fars velsignelse. Han ser på deg. Og han kommer med sin velsignelse over deg. Og det noe med dette her med at når du vet at du har elsket ham, så kan du elske andre på en helt annen måte. Og det er ikke lett når du går igjennom ting. Det sånn, vi opplevde jo her, jeg var jo i Orlando, USA, reiste dit, var sikker på det var Gud som hadde sendt meg dit, synes at det var veldig sterkt å være der, det var jo sånn Benny Hinn og alle disse folka, og det var jo veldig, veldig sterke møter, Heidi Baker var der, og Helion fløyt alle veier, det var jo alldeles nydelig, Daniel Colenda var der, og fikk til og med hilse på han, jeg kan ikke påstå at jeg kjenner han, altså, men jeg fikk lov å ta han i handa da, i hvert fall, der. Men uansett, så det var liksom en sånn, jeg opplevde at Gud brukte oss, at det var meningen at det skulle være der da. Og var jo da konferansedeltaker og så videre sånn. Og midt i alt dette her, på det siste, en av de siste møtene, og en av gjennomgangssangene der, det var den der You're a good, good father. Altså du en god, god Gud. Sant? Det var gjennomgangssangen gjennom hele. Og så kommer nest siste møte, er det. Det er nest siste møte. Og preka var helt enorm, og Gud var helt enorm, og plutselig mens jeg sitter liksom sånn, så plutselig så kommer et menneske bort til meg, som jeg ikke kjente i det hele tatt, som bare sier at, vet du hva, det skal gå bra, skjønner du, og jeg tenkte, hva du snakker om? Hva er det? Ja, nei, det som du går gjennom nå, det kommer til å ordne seg, og jeg bare, hæ? Liksom, jeg jo på et sterkt møte her, hva skjer? Ja. Og så kom noen andre som plutselig bare på en måte var rundt meg, og jeg tenkte, hva? Ja, fint det med... Det greit, og søstre og alt det der er fint, det familie og sånn, men jeg jo opptatt i møte her. Og så begynner det å tikke inn tekstmeldinger fra Norge. Tikke inn. Mamma, jeg har vondt. Mamma, kan dere be? Jaha. Mamma, nå drar vi på sykehuset. Og du sitter der og du kjenner, jeg er så mange mil unna ungen min. Jeg får ikke vært der, jeg får ikke trøsta, jeg får ikke vært mamma, jeg får ikke vært. Neste melding kommer, mamma, vi har mistet babyen. Og det sjokket som bare slo ned hele kroppen. Du er på et herlig møte, det er Guds nærvær, du har bedt. Vi har bedt gjennom alt sammen. Vi har stått i det, vi har liksom tenkt, ja, kjære venner, langt over liksom, den farlige tida. Vi hadde begynt å glede oss, alt mulig rart. Og så tikker dette her inn. Og jeg faller sammen som et... Altså, bare så grusomt. Og det mest grusomme var at jeg ikke fikk kunne være der for jenta mi. Og jeg visste at Bjørn var hjemme. Jeg visste smerten han bar, i det han opplevde, og jeg var ikke der. Jeg var ikke der. Og det liksom noe med den biten. Men så det sånn, Gud, hvordan? Gud, vi har jo bedt, vi har jo stått i det her, vi har jo, liksom,
Hvorfor advarte du meg ikke? Hva det her for noe? Liksom, altså, og du står der og du tenker, hva det her? Og, bare, og heldigvis hadde jeg jo disse nydelige damene rundt meg, og de holdt meg, og de trøsta meg, og de tok rundt meg, og de var til stede. Da var det godt å ikke være alene, kan man si. Men så kommer neste møte, og på et eller annet vis så kommer jeg jo kravlende inn der. Knust. Og så begynner de å synge lovsangen. You're a good, good father. Du er en god, god far. Og jeg kjente hjertet mitt. Er Gud god? Så kjente jeg bare at jeg måtte ta en bestemmelse. Så jeg reiser meg opp fra benkeraden, og så går jeg bak i lokalet. Og de synger igjen og igjen, du er en god, god far. Og jeg er elsket av Gud. Ikke sant? Han elsker meg, og jeg elsker Gud. Det er som den her at det er. Og jeg er elsket, jeg er han. Og det er liksom sånn, og da måtte jeg selv ta den her kampen i mitt indre. Det har jo vært mange sånne kamper, men akkurat den her, jeg måtte ta det inn i her. Og de sang igjen og igjen, you're a good, good father. Og jeg tenkte, jeg synger med, jeg erklærer, og jeg husker jeg gikk rundt bak der sånn, og jeg gikk med hendene høyt oppe, og jeg visste ikke hvordan jeg skulle klare å holde dem oppe. Og jeg bare proklamerte, du er en god, god Gud. Du er en god, god Gud. Du er god Gud. Du er en god far. Du er en god pappa. Selv om jeg ikke følte det, selv om jeg ikke kjente det, jeg måtte si det om igjen, og om igjen, og om igjen til mitt eget hjerte. Min sjel, hør Herrens ord. Gud er god. Gud er god. Jeg forstår det ikke. Jeg skjønner det ikke. Jeg vet ikke hvorfor. Hvis du er god, hvorfor? Hå. Vi forstår ikke alt, men Gud er allikevel god. Han er en god far. Gjennom det her, han visste det her. Gjennom det her, så sendte han. Jeg var ikke alene. Han sendte Guds kvinner til å holde meg og bære meg gjennom. Han sendte også mennesker inn i livet til Camilla som trøsta. Det gjorde noe med troen deres, som gjorde at det ble hevet til et enda høyere steg. Fordi at de kjente at når vi ikke har noen ting, så har vi Gud. Og vi lener oss så tett inn på ham. Så jeg tror hun borret hele hodet og ansiktet inn i Guds brøstkasse, og bare fant skjul der, og fikk en sånn styrke gjennom alt sammen. Både hun og han. Det ble en sånn enorm runde, fordi at det ble også ting, komplikasjoner etterpå der igjen. Og hun kjente hvordan Gud bar, og bar, og bar på en måte som hun aldri hadde opplevd før i sitt liv, for hun hadde ikke vært igjennom noe spesielt med noen kriser. Hennes gudstro ble så mye sterkere og så mye tryggere gjennom det at hun valgte, i stedet for å si Gud er ikke god å gå, så valgte hun å si Gud er god, hold rundt meg. Kom inn i fars armer og la han holde rundt deg, ikke sant? Det er noe med det at kanskje din erfaring kanskje ikke er helt der. Hvor var du? Jeg ropte ut det når jeg var nyfrelst. Gud, hvor var du når jeg gikk gjennom de tingene? Hvor var du? Skulle ikke du passe på meg? Men jeg vet i dag at hans fars armer, de bar igjennom og beskytta meg, sånn at jeg står levende i dag. Gud er en god Gud. Han er en god, god Gud. Vi forstår ikke alltid når vi går gjennom kriser. Men vi må ha den bekjennelsen. At Gud er god. Vi må stå imot sånne erklæringer fra NRK 1. Som sier rett ut på eteren at Gud er slem. Vi må stå og vise verden at Gud er god. For det er Guds godhet som driver til omvendelse. Det er Guds godhet som driver oss. Det er Guds godhet som gjør at vi igjen og igjen kan stå og bli stående gjennom alt. Og det er gjennom hans godhet at vi faktisk er levende når vi står og kan se han rett i ansiktet. Og det er sånn, vi må få grunnsteinene på plass når vi skal gå med det som Gud har gitt oss ordre om. Vi må ha identiteten på plass. Vi må kjenne ham.
å vite hvordan han for han for han har ikke forandret seg. Han kommer ikke til å gjøre det uansett hvilken erfaringer du og jeg har. Så vi kan ikke dra han ned på vårt erfaringsnivå. Vi må løfte oss opp til det som sannheten om hvordan han og la han få lov å holde rundt oss når det gjør vondt. For han har sterke farsarmer. Og det går ikke an å sammenligne han med vår jordiske far, det går ikke. Uansett om du har hatt en perfekt pappa, eller om du har hatt en som ikke har vært helt sånn som du hadde kanskje drømt om. Men Gud den perfekte. Den perfekte far. Så perfekt. Alt du trenger fra en far har han. Og noen ganger så kan det være at han kanskje sier at, vet du hva, i dag så klarer ikke du å møte meg som pappa. Men i dag så klarer du å møte meg som bror. Så jeg gir deg Jesus. Når du skal kaste deg inn i det han har kalt deg til, så må du ha det her bildet på innsida. Som en klarhet at du også skal ligne på han. Gud god. Han bare god. Og når han god, så helbreder han hjertet ditt. Han helbreder helsa di. Han helbreder det åndelige livet ditt. Han helbreder familien din. Han helbreder alle disse tingene i sin godhet. Så gjør han det. Jeg får lov å stå her fordi han god. Det ikke noe annet. Fordi han god, så har jeg overlevd. Jeg synes sånn, hvordan skal man gå videre når man snakker om sånne ting? Jeg bare kjenner det bare så utrolig. Det så viktig at jeg hamrer inn den spikeren hos deg. At du må lære han å kjenne. Gå enda dypere inn i skriftene og studere hjertet hans. Det sånn, ja, nei, men det jo bare krig og elendighet, det bare krig i disse her, han dreper jo alt og alle i Gamle Testamentet. Ja, men da ser du med feil briller. Da ser du totalt med feil briller, for Gud ikke slem. Det grunner til det her, til at Gud faktisk nødt til det, for å beskytte oss. Dette her, var, altså disse krigene og alt dette her, det var jo menneskene som skapte disse krigene. Det var jo menneskene som ødela, og fortsatt det mennesker som skaper krig og grusomheter. Fortsatt det mennesker som kommer. Fortsatt det mennesker som i sin grådighet manipulerer maten din så du blir syk. Fortsatt det mennesker skapt. Alle disse tingene som gjør at små barn får kreft og alt dette her, det faktisk mennesker som har ødelagt denne jorda vi lever på. Vi lever jo på en jord som egentlig forbanna. Men vår oppgave, det å utbre Guds rike. Og velsigne den jorda vi lever på. Velsign og ikke forbann. Tror du at han god egentlig? Sånn. Vet du at han god? Ja. Alltid? Ja. Jeg må si at jeg tviler litt innimellom fortsatt. Når jeg ikke forstår. Men han tåler det. Fordi han god. Det jeg er pappajente på min hals. Jeg har vært pappajente i forhold til min vanlige jordiske far.
Og jeg I ferd med å bli voldsomt pappa-jente når det gjelder Gud, tror jeg. Jeg liker ikke det pappa-greiene, så jeg sliter litt med det, men jeg jobber med saken. Min jordiske pappa skjemmer meg bort alt han orker nå. Han alltid å hente meg og sånn forskjellig, hvis det mulig. Sånn. Jeg kan ringe til ham når som helst, og han spretter ut, og han, så sier mora mi, ja, du nå bortskjemt da, sier han. Ja, så jeg liker det. Og litt med Gud, og vi bortskjemt. Og vi kan like gjerne like det. Ja. Så jeg har ikke anelse hvor vi skal gå herifra, fordi at jeg bare taler det som jeg kjenner, bare faller ned I hjertet på meg, og da må jeg bare gå den veien. Og det sånn, jeg har fortsatt ikke lyst til å hause opp til noen forbønnsgreier og masse sånn forskjellig, men jeg har lyst til å gi deg muligheten til å gi en respons til Gud på det han har gitt I hjertet ditt. Men det jeg ber om egentlig I det hele tatt at når du har kommet hit og du har kommet så langt, så la ordet jobbe I deg. Står når man mediterer på ordet. Ikke bare kaste over neste kaffekopp og bare, jeg glemmer at vi skal prate om neste gang. Ja, og hørte hva jeg gjorde. Altså de der tingene der. Men la det synke I deg. La det jobbe I deg. Jeg så heldig at jeg har muligheten til å være på besøk I en menighet nå for tiden I området rundt meg, hvor jeg faktisk får åndelig mat. Og de talene som der, de jobber I meg I ukesvis. Det jobber og jobber og jobber, og jeg kjenner at det gjør noe med meg. Og jeg synes det så utrolig godt og privilegiert mulighet det å få lov å bare være under belysningen av Guds ord. Og når du her, så ikke gå glipp av muligheten til at Guds ord skal forandre deg. Det står når man sendte sitt ord og helbredet dem. Men jeg tenker... Etterpå nå, det jo praktisk og diverse sånn, det ikke noe sånn pause imellom eller noen ting. Etterpå nå så det jo sånn at hvis, ja, det har jo lukta nydelig suppe I huset her I timesvis, føles det som, så det enormt deilig mat nede. Men jeg vil oppfordre deg til en ting. Sett deg ved siden av noen som du ikke pleier å sitte ved siden av. Skjem dem bort litt grann. Jeg utfordrer deg til å skjemme bort noen skikkelig I dag, så som Gud ville gjort. Skjem dem bort med masse forbønn. Hent vann til dem, eller salt, eller saft, eller hva som helst. Slåss om å ta vare på hverandre. Rett og slett, jeg bare utfordrer deg til å bare vise en... bare gå litt sånn... dra den litt langt. Overdriv litt. Bare velsign og velsign og velsign på en helt spesiell måte. Når forbønnstiden kommer, så hiv deg over en eller annen. Og bare skjem dem bort med masse Guds kjærlighet og masse Guds kraft. Alt det du har, og bare kast deg over dem. Så kan det hende det noen som kaster seg over dem, men da må du la dem få lov da. Det verre. Og så kan du si, så det en min personlige lille greie. Finn en musiker. De har velsignet oss så rikt med lovsangen, og de kommer til å fortsette med det. Men de skal ikke få lov å gjemme seg bak de instrumentene hele tiden, nei. Nei. Skal vi be sammen? Det anledning til forbønn, sant? Og hvis det noen som har tenkt at de skal ha ekstra samtaler og sånn forskjellig, så det mulighet å bare snakke med Id og gjøre en avtale. Vi har litt grann tid I dag, men du får ikke 3 timer, du får en halvtime punktum, for jeg skal puste jeg også. Og jeg vil veldig gjerne høre hva du har på hjertet. Takk, Jesus. Id, det noen beskjed? Det ikke middag enda, altså. Nei. Det kaffe nede. Det brygget på bønner, så det må vi ha mye av. Kaffe nede. God tid til middag. Du kan ha så mye forbønn du vil. Og det bare å begynne å skjemme bort noen nå med en gang, og bare begynne å kaste deg over dem. Jesu navn. Himmelske far. Å, takk far, at du så utrolig god med oss.
Takk, Helligånd. Takk, Helligånd, at du belyser sannheten. Sannheten om hvem du er. Sannheten om hvor god du er. Sannheten om hvor høyt du har elsket oss. Takker deg, Herre, for korset, som virkelig er en utrolig vi får se hvor stor du er, vi får se hvor god du er, vi får se din kjærlighet. Det er en sånn display av din godhet. Jesus. Helligånd, jeg ber om at du skal gå dypt ned i hjertene. Dra opp all smerte, dra opp alt som har satt seg fast. Helligånd, jeg ber om at du skal avsløre løgnen som har sagt at Gud er bare streng og sinne. Lær oss å kjenne dine veier. Lær oss å kjenne dine tanker. Lær oss, Herre, hvordan du er, hvordan du tenker. Ditt hjerte for oss og ditt hjerte for mennesker. Herre, jeg ber om at vi skal få lov til å bare lukke et kapittel og åpne et nytt et. Og strekke oss ut etter å lære enda mer. Hjelp oss til ikke være så redde for å gjøre ting. Når vi vet at du er god, så har vi et godt bilde av hvem du er. Helligånd, jeg ønsker at du bare skal dynke folk. Dynke folk i kjærlighet. I ild og kraft, men det er bare kjærlighet alt sammen. Vi bare kaller det for noe annet. Jeg ber om at du skal bade folk i ditt nærvær. I din renhet, i din hellighet. Herre Jesus, takk at du ikke gjør forskjell på folk. Så rører vi oss alle sammen, Herre. Jesu navn. Jesu navn. Takk, Jesus. Takk, Jesus.